På de vide Hustadmyrene tar havrokket og sola nesten like godt. Landet ligger åpent ut mot Hustadvika, og selv en stille vårdag velter bølgene hvite inn vikene. Men også helt der ute hvor havet virker veldigst, bor det folk. På øyene har de livberget seg med fiske og litt jordbruk lenger tilbake enn noen kan tenke. Og for de fleste har havet vært viktigste arbeidsplassen. Ikke rart da at øybuens samliv med Blåmyra har gitt ham selvfølgelige fortrinn i losyrket, som nettopp her har lange tradisjoner. Gamle og kyndige folk kan gjette seg til mangt og mye av den evige havduren, men ikke så mye at det gir noen sikkerhet. Det er ikke bare forloren byromantikk å påstå at dette har gitt dem en egen evne til å bøye seg for sin skjebne, uten å bli kuet av dem. Av den grunn virker de som oftest unødig beskjedne, en sjelden gang kanskje trassige. Det siste kan nok også være nødvendig om man vil drive fiske i så værhardt og farlig farvann som dette, og det vil man i dag som alltid før. Når vi drev ut under djupet, jeg oppe under røra, da var det opp halv fire om ennå da. Og så fikk vi oss kaffe og mat, og så var det ute og nede i båtene, og så var det noe spak, og så var det også roert når det seglet like ut. Brukte vi en 3-4 timer for å komme ut, og langt dit ut, ser du. Og så var det inn igjen om kvelden, kom igjen, hjem igjen, og fikk opp fishing i 10-11 tida om kvelden. Kom du deg i seng når det var 11.30. Ja. I mange generasjoner ble det drevet både tranproduksjon og fiskesalting her på Lyngvær, hvor en lun naturavn lukker seg rundt en tilsynelatende liten idyll. For ikke så lenge siden var det opp til flere naboer her, og ofte satt både kvinnfolk og karer i fiskebåten. En av dem var Maria Lyngvær. Hun brente tran, hun fisket, og hun førte jord fra fastlandet til de trange bergskortene, hvor hun av alle ting gjorde dyrking av sjalotteløk til en profesjon. I dag er Lyngvær nesten et spøkelsessted. Bare enkelte fine sommerdager kommer det folk hit ut. Hva vet nå egentlig de om Lyngvær annet enn at det er en idyll? Hvordan skal de kunne mer enn ane noe om øybuens hverdag? På Nordre Bjørnsund står en isbjørn i stein som et minne over dem fra denne øya som mistet livet på havet. Og på alle kirkegårdene i dette distriktet finner en minnesteiner med korte innskrifter over dem som ble. Hardest var den store ulykken på Titranhavet i 1899, da 150 mann omkom. I folkeminne lever ennå redselshistorien fra 1670, da 48 av 50 familier på Ona ble skyllet vekk av storm og flo. I Hustadsogn druknet 104 mann på 100 år, på Sandøy forsvant 11 mann i ett forlis, og i Sandøy kirke henger en minnetavle over 13 fra Finnøy som forliste med kirkebåten en søndag. Bare én mann ble berget. Med store moderne båter er nok dagens kirkeferd oftest mindre dramatisk enn gårsdagens. Men står det til myndighetene, vil folk fra flere av Romsdalsøyene snart spasere eller bile til kirke i stedet for å bruke båt. Det gjelder for eksempel for Bjørnsundvernet, som nå trues med avfolking. Et underlig glemt og samtidig levende samfunn synes dette å være. Et par trålere holder til her. Nesten hver mann har sin båt, som året igjennom brukes til fiske etter kveite, krabbe, laks, sei, og selvfølgelig nå som alltid før, skrei. Her finnes et bare 2 år gammelt fryseri og et røykeri, og klippfiskproduksjonen er ennå gang. Og på Ona, losstasjonen og fiskeværet under det røde jernfyret, sporer man ennå både innbitt trass og trygg forvissning om at livet skal gå videre. Her, lengst vest i havet, er det travel aktivitet i det som var havn også for 10 000 år siden. Onaværingen synes å ha bedre forbindelse tilbake enn de fleste andre. Ikke bare vet han at vinterfiske skal vare fra kyndelsmess til marimess. På
På øya snakkes det ennå om stormfloa i 1901, som delte stedet i tre og sopte over 30 saltvarhus på havet. Maksvær eller styggevær, i all sin foranderlighet er havet øybuens faste holdepunkt i tilværelsen, nå som før. Og fyret ønsker ham velkommen av sjøen, slik det gamle bålbrennende vippefyret gjorde det generasjoner tilbake. Men med avfolkingen truende rundt hjørnet, er han kanskje en slags Hustadvikas nest siste viking.
Det er mange fyr langs Hustadvika. Blinkene er forskjellige for hvert eneste. Det er også sektorene. Blinkene er fyrets kjennemerke. Sektorene forteller oss hvor vi er. Seiler vi nordover mot Kristiansund, er riktig kurs mot Eggfluene 70 grader. Da ligger vi i skjæringen mellom hvit og grønn sektor fra Hestskjære fyr. Langt fremme skimter vi murgrunnene lysbøye som blinker 6 korte og 1 langt. På nordlig kurs seiler vi gjennom først hvit, deretter grønn sektor fra Kvitholmen fyr. I det grønn sektor igjen går over til hvit på Kvitholmen, legger vi ny kurs på 81 grader. Vi stevner mot hvit sektor på Sandøylykt. På veien til neste sted for kursendring passerer vi gjennom hvit, rød, hvit, grønn og kommer igjen inn i hvit sektor fra Kvitholmen. Det er et enkelt prinsipp, men kan være vanskelig å praktisere en mørk stormnatt. Med moderne metoder kan navigatøren nå også se under vann. En dybdemåler koblet til satellittnavigering tegner sitt eget kart av farvannet under overflaten. På skjermen kan du se hvor grunnene ligger. Det er april 1991. Hurtigruta Narvik er på vei sørover. Det blåser sterk kuling fra nordvest. Hansen er losaspirant. Skuta skal gjennom det trange sundet ved Smørholm. Losen venter på riktig fyrsektor før han skal dreie styrbord. Hansen følger med på radaren og aner at noe er feil. Han prøver å si fra, men blir ikke hørt. Losen stoler på seg selv. Den hvite sektoren som losen hadde ventet på kom aldri. Fyret var ute av drift. Kursendringen kom for sent. Ingen ombord kom til skade. Skipet kom seg til verft på egen kjøl. Men ulykken kunne fort fått en annen utgang. Hurtigruta er på vei nordover forbi Bud med kurs for Hustadvika. Været er stille og fint. Klokka er 2 om natta. Kaptein Hansen er skipper. Han er sin egen los. Skipet går på autopilot, men hver eneste sving, hver eneste kurs er bygget på tidsfunnet loslære med sine med- og landeverker. Da er vi på vei ut til Buadjupet på vår seilas over Hustadvika og passerer styrbord nå Oddane Verda Blink. Og når den går over rett med Storesundlykta, så svinger vi styrbord. Så du ser nå på vår spabordsida, så har vi da Bjørnsonfyret som blinker fast med 2 grønn. Vi svinger da styrbord på en kurs på 3-5 grader. Og da seiler vi fram til vi får Bjørnsonfyret. Grønn etter rød, og da står den i misødde akterut. Ja, nå begynner vi å nærme oss posisjon, da Kvitholmen fyr skal skifte fra rød til hvit. Nå indikerer vi har snart posisjon her, 6,2 nautisk mil og en peiling på 0,83 grader. Hessgjerde lyser hvit over midtflu, lysbøye og midtflu rødstokk på 4,2 meter. Derfor vil jeg ha den i kanten grønn, for da vet jeg hvor jeg er. Da har jeg en skikkelig stedlinje. Svinger babord og legger klar eggfluene, grønn stokk, og stevner da på Hessgjerde fyret inntil Bjogna. Der passerer vi stokken, og nå skal Kvitholmen fyret straks bli hvit etter grønn. Der skifter han. På Hustadvika er det jo relativt grunt farvatten, og vi seiler i vår vanlige lei. Og har jo vært med episoder i storstorm, da, hvor vi har vært i nærheten av den breigrunntaren som vi nå har lagt klar. Og skipet da var nok så nede, slik at breigrunntaren brekte. Og den har da en dypgående på 20 meter. På sjøen heter det at hvis været blir for dårlig, så er det bare å stikke til havs.
Et av problemene med Hustadvika at det ikke lar seg gjøre. Leia som en smal renne noen nautiske mil av land. Både innenfor og utenfor denne leia finns det farlige båer og skjær. Båten stor nok, så det ikke mulig å snu. Da det bare å håpe på det beste og fortsette. Det derfor mange som søker havn og venter på at været skal roe seg. De som en gang har vært på Hustadvika i storm og lurt på sin egen posisjon, glemmer ikke turen så lett.